Ja, ja, med. Dere hører meg og ser meg. Ja, så bra det. Jeg må bare starte med å si at jeg er opprinnelig fra Danmark, så hvis du sitter og lurer på hvilken dialekt jeg har, så er det dansk med god blanding fra fastlandsdialekter. Hva så det er sagt. Jo da, jeg vil gjerne ta tak i det her med mangel på kompetanse. I Simple Learn så er et av våre største problemer å skaffe kompetent arbeidskraft. En løsning er at Norge må bli mer fleksibel på hele arbeidsmarkedet. Altså for eksempel ta bort begrensningene i konsulentansettelser. En konsulent, han må være konsulent i flere bedrifter for å reelt fungere som en konsulent, så han ikke blir forvekslet med en ansatt. Her på Coworks i Farsund, som hvor jeg sitter nå, da har selskapet Trippel basert sin vekst på konsulentmodellen. Og det har vi lykkes med, men det har ikke vært uten juridiske utfordringer på akkurat det. I forhold til den direkte kompetanse, så må det skapes ordninger hvor det er konstant videreutdannelse i selve bedriften, hvis Norge skal følge med, især på teknologifronten. Det er jo sånn så at de seneste tall for Statistisk sentralbyrå, det er at 28% av alle bedrifter i Norge er mellom 1-20 ansatte. Og dette tallet er høyere i distriktet, ikke sant? Teller vi med alle de bedrifter som ikke er noen ansatte, så er vi helt opp i 95%. Det er helt vilt. Flere innovasjonsmidler må derfor tilsidesettes til kompetanseutvikling direkte i bedriften. Det vil si nesten 17% av bedrifterne er mellom 1-4 ansatte. Den type bedrifter har sjelden råd til kompetanseheving. Det er vanskelig for en bedrift med to personer å si at 20% av arbeidskapasiteten, jeg snakker ikke om penger her, men arbeidskapasiteten skal gå til kompetanseheving. Selv om kanskje kurset og ressursene er gratis, 10 er penger. I begynnelsen av pandemien så ble det tilsidesatt midler til nettopp det her. Ved en rask gjennomgang av hvem som fikk penger i forhold til kompetanseutvikling, så er det jo nettopp ikke de små bedrifterne, så her er det noe som skurer. Det neste ting jeg gjerne vil ta tak i, det er en ting som jeg kjenner så mye på kroppen, som jeg tenker at dette må vi endre kulturmessig. Vi må skape kultur for at ting kan gjøres feil. Vi må skape kultur for at gründerkulturen kommer i gang mer. Vi har et utdannelsessystem som fra første skoleår har fokus på rett og galt. Vi tester om du blir målt og veit. Vi har generasjon, prestasjon. Innovasjon skapes når folk får lov å gjøre feil. De beste oppfinnelser, de kommer ikke i en nullfeilskultur, men de kommer ved tilfeldigheter, eller ved at man prøver og prøver, og etter flere mislykket forsøk, så får man det til. I Silicon Valley så vil en investor ikke satse penger på folk uten de først har gått konkurs med en annen bedrift, og noen steder er det til og med et ansettelseskrav. Vi må få fram kulturen om at 10 steg fram og 9 tilbake faktisk stadig vekk er 1 steg fram. Dette kan jeg komme med mange eksempler på, men det er virkelig en kultur som det må jobbes med. I forhold til det med å rekruttere kompetanse som næringslivet etterspør, så heier jeg også på denne Coworks-modellen som vi har her i Farsund. De fleste kommuner de har en næringsforening, men disse er sjelden i kontakt med ungdommer eller unge voksne som flytter til. Det vi ser her på Coworks og i alle andre Coworks-miljøer vi er i kontakt med her på Sørlandet, det er de nettopp har tag i den generasjonen. Gründere står statistisk sett for mellom 60-70% av alle nye arbeidsplasser. Hver by bør derfor ha et Coworks-miljø, men med en tydelig lærlingestruktur. Ok, hva mener jeg med det? Jo, vekst oppstår i synergi når gründer møter gründer. Vekst oppstår i delingskultur, ikke i lukkethet. Ok, en løsning kunne da være at vi lager et opplæringsprogram som tilbys til gründer av gründer. Problemet er at suksessfulle gründer ofte ikke har tid til dette mentorskapet, med mindre de blir kjøpt fri til dette mentorskapet. Opplæring må være preget av walking the talk. Det er litt for mange kurs og seminarer rundt forbi som holder seg folk. There is not walking the talk.
Det siste jeg vil ta tag i, det er noe som jeg synes er litt pinlig. Det er det jo blitt en business i forhold til å skrive anbud. Især i forhold til det kommunale. Et eller annet sted så synes jeg det er pinlig at jeg som bedrift kan gå ut og kjøpe en tjeneste av noen som vet hvordan de skal skrive det språket de offentlige instanser gjerne vil høre, for da å få best hørhet og så få anbudet. Jeg spør meg selv om denne metoden, denne byråkratiske måten, er den beste måten å oppnå innovasjon og den beste måten å få de beste leverandører og løsningene på. Hvorfor kan vi ikke crowdsource? Hvorfor kan vi ikke tenke litt mer moderne? Hvorfor kan vi ikke sette det opp som en konkurranse hvor at man inviterer inn flere gründerteams som kommer inn? De får stille et problemstilling, og i løpet av 24 timer så skal de komme opp med en god pitch på en løsning på hvordan det skal løses. Og beste forslaget vinner prisen. Så dette var mine konkrete forslag til hva man kan gjøre. Tusen takk for ordet.